comments, general comments of your round in Norwegian. Norwegian, ja. Ja. Ja, det var en bra dag I dag, bra start. Startet på backnown, og det var litt opp og ned der. Var ikke helt fornøyd med hvordan jeg spilte det på den siden, men det var veldig kult at jeg klarte å skru på den gode golfen på fronten her nå, og komme inn ganske nære teten. Appreciate it. Ja. No Spanish.